But when I see CD Sports, there's still one game to go. So, and I'm sure that these players will give everything to beat Manchester City next week at Wembley. So, and we count on you as well. They will give everything when you are in our back. I'm sure we have a really good chance to take the cup back to Old Trafford. Ja, Erik ten Hags tale løftet Old Trafford. Manchester United ble nummer tre I Premier League denne sesongen. Feriefotball avsluttet det hele, men alt I orden, alt I boks. Og så det en FA Cup-finale som venter på Wembley. Trofeet gravert inn allerede med Manchester på. Blir det rødt, blir det blått. Underdogs I en cupfinale ikke så ofte Manchester United har vært det opp gjennom historien. Vi skal snakke mer om den på tampen av denne podcasten, men nå skal vi oppsummere, nå skal vi mimre, nå skal vi gjøre opp status og felle en dom, og det en skadeskutt gjeng I studio. Fredrik Filtvedt tror han allergisk, hangler på åttende uka. Mest kritisk det for Eivind Holt, som har feber, sier han. Om det manflu eller ekte vare, det vet ikke jeg, men han ser litt betuttet ut der han sitter, men du smiler og glad. Ja, for det greit å sitte her med Champions League-billetten og oppsummere. Jeg vet ikke om jeg hadde kjørt denne episoden her hvis det var Europa League vi skulle se inn mot. Men det har jo tatt på. Kanskje det derfor vi hangler litt alle mann, at det nå betaler vi prisen. Men det ikke verdt det, Fredrik? Jo, det gæren. Dette, vi kan takke oss selv litt, for det kjører vi holdt på med. Men vi tåler dette når vi har fått Champions League-billetten, jo ikke det. Absolutt, og jeg må si Erik ten Hag ingen som trenger å legitimere hans posisjon I Manchester United for øyeblikket, men han holder tale, han jo ikke noe fangal I å være morsom eller gæren eller sånne ting som jeg har vært inne på før, men jeg synes han eier scenen da. Det der var jo som en scene fra Braveheart. Ja, det var det! Det var jo William Wallace, ikke ja. Det han hette? Ja, stod der skriker på bakkekammen. Ja, med en grov røst som hes og småseksi. Altså, det bra. Han gjorde noe lignende I Ajax, da de vant et av troféene der. Og da har han den der dype bassstemmen sin som han bare han får den plassen til på I Amsterdam der til å altså det dundrer I asfalten der da og han får samme respons fra publikum Paul Trafford på søndag og det hadde jeg på en måte ikke sett før nå. Du ser jo litt lidenskap på sidelinja men akkurat den siden av Erik ten Hag Den har vi ikke sett, og det var veldig gøy. Ja, for en ting å gjøre det på ditt eget språk I ditt eget land nå. Ikke sant? Jeg kan jo se for meg at mange vil bli litt mer reserverte fordi de må legge om til et språk de ikke bærsker I like godt da. Men han fremstår som seg selv I sin egen person, og det var ganske kult å se. Og Danny Levy synes sikkert det helt strålende når han valgte å ikke gå for han på grunn av manglende engelskferdigheter, blant annet. Mm. Men han klarer seg bra, Erik ten Hag. Status da? Jo at Manchester United har vunnet Liga-cupen, I Champions League og skal spille en FA Cup-finale på Wembley. Totalinntrykket, gutter, hva det? Skal vi begynne med terningkastet? Ja. For meg det klink femmer. Jeg enig. Jeg tror jeg på en litt svak femmer, men det er en solid femmer. Eller det, kanskje det rart å si svak, men solid. Det en femmer, det ikke tvil om. Og så tenker jeg at gjennom sesongen, det har ikke vært en jevn, trygg, solid femmer gjennom hele sesongen. Vi satt jo sjokkskada på Old Trafford, og så åpningen mot Brighton, Fredrik. Og det har vært et tap for Liverpool her, og mange utfordringer på veien. Men måten han har dratt I land på gjør at det bare veldig trygt å ha Erik ten Hag som manager. Og vi har sittet I så mange timer nå I det studio her og snakket opp ten Hag at det blir vanskelig å ikke repetere seg selv.
Men hvis vi skal snu litt på argumentet, så kan man jo se på hvor vi var for ett år siden. For det er det mange som har fortrengt. United tapte altså 5 av de 8 siste ligamatchene. De to siste matchene der ble tap, sjetteplass med 58 poeng. Det er 17 poeng mindre enn det Ten Hag tok den sesongen her. Og han var jo på plass når United tapte den siste matchen mot Crystal Palace. Tenk hva han satt og tenkte da. Bra, sa jo folk. Ja. Fordi da fikk han se hvor ille det står til. Og kanskje var det det som gjorde at han pusha litt ekstra på å få inn Anton i, og de forsterkninger som trengtes i sommer. Da. Men det var så mange utfordringer der at Ralf Rangnick visste jo ikke hvor han skulle gjøre av seg til slutt. Prøvde gegenpress i 4 kamper og fikk kjenne på den der maktkampen mellom Maguire og Ronaldo. Og han var jo, så kan man si mye om Rangnick og Ronaldo, hadde aldri hørt navnet før og så videre, men det er en rutinert fyr, en tysker som er kjent for å ha kontroll, men det hadde han overhodet ikke i Manchester United. Så det man satt igjen med etter den sesongen der var at, ja, altså, Erik Ten Hag må jo bare være frelseren, eller så er det nytteløst. Da er det mange, mange år til Manchester United er tilbake. Og det har han vist seg på sett og vis å være. Det som gjør at det er vanskelig å oppsummere, synes jeg, da, og er også det totalinntrykket, er fordi at det har vært såpass seigt såpass lenge nå, at det er veldig fort gjort å bli glemsk og litt for kritisk. Fordi United er så langt foran skjema og mye lenger fremme enn det jeg trodde de skulle være. Og så har det på ingen måte vært så at alt har vært perfekt. Det er mange ting som fortsatt kan forbedres, så det er ikke så at Ten Hag alltid har gjort riktig, coachet riktig og valgt riktig der og der og der. Så, men ingen tvil om at det er en femmer. Og ja, for å gjenta meg selv, vi er jo langt foran der jeg trodde vi skulle være. Og dersom Manchester United slår Manchester City da, endrer det egentlig noe? Åh, ja, den er vrien å se for seg, fordi de fleste regner med at det ikke går den veien. Og så synes jeg du ser det på Erik Ten Hag i den talen, at det tankesettet tror jeg ikke er der overhodet i den garderoben. Og så er det lett å si, ja, de er jo toppidrettsutøvere, selvfølgelig skal de ha trua på seg selv og så videre, men det virker som de har en større tro på seg selv internt enn det vi kanskje har. Og godt er det da. Ja. Jeg synes det er, ja, du er i hvert fall oppe og lukter på terningkast 6, det synes jeg. Ja, men det er jo den bonus den kampen her da. Ja, men at jeg er nå kanskje, som ofte før, litt mer lavmælt enn dere da. Jeg mener at dette er en klinksterk firer av en sesong. Og skulle Manchester United vinne FA-cupen, så er det en klink femmer. Seksere må man spare til Champions League-troféer og ligagull, altså. Men tenker du da, fordi United er United historisk, at da bare kan bli en firer her? Eller? For min del blir dette hva han tok over og hvor United er nå. Derfor blir det en svak femmer fra meg. Ja, jeg er litt på begge deler. Ja. Status, erfaring og litt sånne ting. Manchester United skal være i Champions League, og etter også pengene han faktisk fikk da, til å kjøpe ned spillere, så har han gjort en fantastisk jobb, men også gjort det han skal. Hvis vi på en måte ser litt større på det. Og det er sånn viss om at, tenk om de hadde rotet det bort nå, og det var jo på en måte ikke så jækla langt unna. Så jeg gir en kruttsterk firere. Fordi en ting er å gi Ten Hag ternekast, en annen ting er liksom Manchester United. Ja, så han er en femmer for meg. Så topp 4 og trofé var jo på en måte, som du vel er inne på da, det var forventningen. Det har de levert på, og da, ja, jeg er med på den. Ja. Og ikke minst, som vi var litt innom i forrige podcast også, husk etter den Brentford-kampen da. Altså, da han tar den risken for å løpe de meterne, kilometerne, de løper mindre enn Brentford-spillerne selv på Carrington der. Og måten han mobiliserer den troppen på inn mot den Liverpool-kampen, det var jo hinsides. Ja. Altså, at Manchester United bare, det skal sies at det var et veldig svagt Liverpool som kom til Old Trafford, men
måten, husker bare etter avspark med Bruno Fernandes som bare løp som om det var det siste han skulle gjøre. Mm. Det var et taktskifte da, det var en endring, og det er hele nøkkelen for meg også. Mm. Jeg dro inn på Kompani Lauritzen og kom tilbake, og så var det plutselig et helt nytt fotballag. Det var veldig rart. Nei, det er på en måte turning pointet for meg, mer enn noe annet. Og det er så avgjørende at man klarer å grave seg ut i de høla som man plumper ut i innimellom. Jeg husker jeg skrev det da Solskjær var manager, at det var etter en dårlig periode hvor han klarte å reise seg igjen. Og det hadde egentlig hverken Moyes, Van Gaal eller Mourinho klart. Og da du kommer inn i en sånn ond spiral som du bare ikke kommer deg ut av. Ja, for ingen har klart å komme seg bort fra fallet. Altså når fallet har startet, så er det slutt. Mm. Men Ten Hag har jo snudd, altså klart å omstille allerede neste match. Han har jo nesten ikke hatt dårlige perioder. Men ikke resultatmessig egentlig. Det har bare vært enkelt resultater som står igjen som sånne fryktelige skjeletter da. Men de skal vi klare å svelge. Det er Liverpool-kampen som står en stor vendepunkt for Unel, hvor han også tok noen tøffe valg. Og vi visste jo ikke på det tidspunktet hvor dårlig sesong Liverpool skulle få. Så det var en massiv oppgave fra et lag som lå nede med brukket rygg og vel så det. Så vanvittig imponert over hvordan han klarte å mobilisere. Lurer veldig på hva han sa, hvordan han angrep denne situasjonen her, og løpegrep han gjorde er jo en ting, men hva sier du til en gjeng som går fra en elendig sesong til å tape to åpningskamper, og du har brukt de pengene? Hvordan klarer du å bevare roen der til synlaten da? Veldig imponert over det, og veldig spent på hva han faktisk gjorde. Og tenk på støyet da, som vi også glemmer litt oppi her, altså den Ronaldo-situasjonen, kapteinen hans er helt ute. Altså, Harry Maguire er jo en parentes i denne troppen. Christian Eriksen som blir lenger borte, utvisningene til Casemiro, altså det har vært, også oppkjøpet ikke minst, så det har vært masse en sånn ekkel tinnituslyd på øret lenge for Erik ten Hag, og måten han har stått i det på fortjener han all honnør i verden for. Han gjorde jo et eksklusivt intervju med The Times, det første tror jeg, som ikke er gjort utenfor huset, og da sier han jo blant annet everyone in the stadium can be in the red zone, but never the manager. Og det står jo igjen, det er jo litt det jeg ser på som Ten Hags største styrke, det at han alltid har kontroll, og det virker i hvert fall sånn. Han var vel innom det også i intervjuet faktisk, at når han viser emosjoner på sidelinjen, så er det først og fremst for å få fram en reaksjon hos spillerne, at han egentlig ikke er ute av kontroll. Og det tror jeg er så viktig i en klubb som nå har vært, det har vært så kaotisk over så lang tid, at de kan se på han at selv når de taper med 7 mål, så har han, stiller han med rak rygg på treningsfeltet på mandag og sier nå skal vi gjøre det og det og det for å rette opp i det her. Mm. Og den fotballtreneren som jeg har snakket om her da, fotballtreneren Ten Hag, har vi hyllet mange ganger, og så er den andre siden av det, hvor direkte han er i stilen sin og i kommunikasjonen sin. Og den stabiliteten han viser, den er jo viktig uansett, men tenk deg hvor viktig den har vært for United i akkurat den situasjonen de har befunnet seg i. Og så er det så rene ord for penger. Det er så tydelig det han kommer ut med. Han plumper ikke uti. Journalisten som dekker Manchester United, de er på vakt altså. I det en manager sier noe feil eller noe som kan tolkes på en litt rar måte, så brukes det for det det har vært til å stille spørsmål, skape usikkerhet. Det har de nesten ikke hatt mulighet til ved Ten Hag, fordi han er så tydelig og konkret. Han sier ikke noe dumt. Det var fremstår så trygt å stå på utsida og se inn på det som skjer på Carrington, at en veldig behagelig situasjon å være i for oss supportere. Og det jeg også liker så godt er at etter å ha hatt veldig sånne klassiske gamle manager da, sånn i måten å lede økter på, som mer har stått tilbaketrukket. Nå er det på en måte en sjef her, en arbeidsleder, en som driller, en som er aktiv på feltet. Jeg tror det er at det er en moderne, fremoverrettet fotballtrener, en fotballfagmann. Altså det også, synes jeg er utrolig befriende. Altså. Og vi snakket jo om teamet her litt for noen episoder siden med McLaren som det
som fyren som går og klapper folk på skuldra og holder humøret oppe. Han vi ikke snakket om var jo Van Gaag, som også får honnør nå for å være en veldig kløktig trener på feltet, rent sånn teknisk og taktisk. Og da går tankene mine litt tilbake til han vi møtte i Manchester, Fredrik, med Meulensteen. Vi hadde Queiroz, som var en veldig viktig fyr for Ferguson, og uansett hvor dyktig trener Ten Hag er, så er det ikke han som kjører hver eneste økt. Og at han som på en måte setter i gang de øktene mandag, tirsdag, onsdag og torsdag er dyktig, det sier seg selv at det er avgjørende. Så det, ja, igjen, Ten Hag og hans støtteapparat, det virker som det funker. Og det er jo det aller, aller viktigste, selv om vi vet at det må jo skje ting i sommer. Men det som nå skal skje, er at det er vår egen Oscar-utdeling som skal ta plass. I dag er jeg bare med meg nye jingler. Er det sant? Det er derfor du har pjusk, han har jobbet så hardt. Han er helt kjørt, han. Uten å informere oss, den er grei. Det var vel en lavotser at det var den som kom, at han måtte tromme sammen den. Men det er bra jobba, Eivind. Vi skal dele ut noen priser, vikingskip eller hva enn vi sender av gårde i retning Manchester. Og vi begynner med årets spiller. Her er det jo noen å ta av. Top of mind, så er det tre for meg. Vi kan jo jobbe oss litt gjennom her, for Eirik vil at vi skal sette opp sesongens fem beste. Ja. Og så har du nevnt tre der. På Instagram-avstemningen vår så hadde vi fire, og vi fikk klar beskjed om at det var for få, for det skulle også Luke Shaw vært. Ja. Han er på min liste. Ja, for hvis vi er på fem, så er det for meg helt opplagt med Casemiro, Rashford og Martinez. Mm. Og Luke Shaw, enig? Det som er litt rart her da, for å hive ned et annet navn i miksene, er jo, jeg mener jo ikke at De Gea når opp her, men det er jo ganske rart. Mm. Det er en sprø greie at så mange clean sheets vinner Golden Glove, og han blir ikke nevnt. Og det sier jo egentlig litt om hvor uenige folk er om hans ferdigheter og hvilken status han har, da. At folk er såpass uenige omkring hans kvaliteter at han ikke blir nevnt her. Jeg synes det er riktig, men jeg vil også forstått de som mener at han må nevnes blant de fem beste, fordi han har, og han kan vise de tallene han kan vise til. Da. Jeg slenger også, jeg klarer ikke å slippe Bruno helt det. Nei. Fordi det er noe med lederegenskapene, ansvaret han tar i enkelte situasjoner. Jeg tror han er veldig viktig for kulturen. Mm. Tilbake til den Liverpool-kampen, når du ser han på en måte sprinter ut og setter en eller annen standard for hvordan ting skal være. Jeg er jo kjempe-Bruno-fan, det er ingen hemmelighet. Så jeg hiver han også inn i miksen. Det er kjempetøff konkurranse her, men alle de vi nevner stort sett har jo hatt gode og dårlige perioder. Mm. Men på stabilitet så er det Bruno som har vært best. Det synes jeg i hvert fall. Mm. Hvis du skal se på sesongen fra august til mai, hatt noen perioder uten målpoeng og sånn, men det tar den jo litt igjen for med det du snakker om, Jon Martin, ved å være den lederen og er også en veldig viktig brikke i hvordan Manchester United spiller fotball. Men jeg vet ikke, skal vi begynne liksom bakfra, nevne ta nummer 5, 4, 3, 2, 1. Ja, for har du en liste med 5 du, Eivind? Jeg kan si, vi kan gå rett på hva lytterne våre mener da. Mm. Ja. Og da var det fire alternativer, og da var det med 9% Bruno Fernandes, nummer 4 der. Med 13% Martinez, med 22% Casemiro, og hele 56% på Marcus Rashford. Mm. Det som, på en måte, som jeg gjør og forstår veldig godt at det er så mange prosent i retning Marcus Rashford, er hvor denne sesongen hadde endt uten den helt monsterperioden hans. Mm. Da hadde ikke Manchester United vunnet noen trofé. Da hadde ikke Manchester United vært i Champions League. Da hadde dette her vært en helt annen ballgame. Så uten han, no party. Altså, det er så det hadde ikke gått. Det hadde ikke gått.
Når du ser Martial med Ronaldo som drar det ansvaret, du er helt avhengig av at noen går inn og tar. Vegårst, som han var jo en bobler på liste her selvfølgelig, men når ikke helt opp. Så det er jo et naturlig valg som årets spiller. Selv om jeg er jo egentlig litt enig med deg, men vi har jo sittet her før, vi har jo gått totalt i utakt med folket. Ja, jeg synes som sagt Bruno Fernandes har vært den mest stabile, men jeg synes det er klink at det er Marcus Rashford som skulle få de to prisene på den offisielle galaen. Men så er det som Fredrik er innom her da, blir man blendet av Rashford sine gode periode etter VM, har ikke vært markant bedre enn de andre før VM og de siste månedene. Og det er jeg helt enig i. Han har vært svak i innspurten her. Men som Jon Martin er inne på, altså, uten de målene hans, så hadde ikke United vært i topp 4. Og mål preger fotballkamper, for å si det forsiktig. Ja, han også blir litt straffet for at vi husker det siste som har skjedd best. Mm. Han var såpass god og så viktig i så lang periode når han først var god, at vi vil ikke sitte her opp og gitt en terning 5 på denne sesongen her, eller 4 pluss da, hvis ikke det var for Marcus Rashford. Også har han ikke nødvendigvis prestert jevnest eller best hele tiden, men det er på en måte umulig å se. Mest ekstremt da. Mest ekstremt, ja. Og tatt størst steg, og den elendige sesongen i fjor da, hvor han bare utviklet så mange deler av spillet sitt, og så har han fortsatt veldig mye å gå på når det gjelder stabilt nivå, fordi bunnivå synes jeg er for lavt og sånne ting. Det er ikke det vi diskuterer nå, men det er umulig å ikke plassere han blant hvertfall topp 2 da. Og igjen tilbake til det Ten Hag-grepet med disiplin, altså benkes da mot Wolverhampton, ja. Får en liten bot, og det er jo et turning point det også. Og er vel ærlig på det selv også, ja. At jeg sitter på benken fordi jeg kom for sent. Jeg kom for sent. Han kunne dratt en hvit løgn. Ja. Så, ja. Nei, det må bli Marcus Rashford, må det ikke det? Litt trøbbel med kamera her nå, jeg skal sjekke. Ja. Men nå vet du at det som er så deilig å sende trøbbel med kamera, at det er akkurat sånn, jeg ser for meg at nå er jeg René Molsten, og så... Får jeg på en måte se hvordan dere kaver og stresser. Da må de i så fall gå og ta en dusj. Ja, jeg har så lyst til å være med dere ut på tur snart, og bare få se dere to knehøner ordne med noe teknikk ute i felt. Ja, det gleder jeg meg til. Ja, og det skjønner jeg godt. Den er overopphetet og skrudd seg, så den er såpass faktisk ikke dette. På oss. Den er varm etter denne Neymar-renten min sist. Ja. Det er helt korrekt. Vi prøver da. Og så er vi uansett lyd, skal dere få. Så faller det ikke. Nei, er vi enige om at det er Marcus Rashford? Ja. Vi skulle begynne med nummer 5, vi tok nummer 1. Ja. Nei, det er greit. Nummer 2. Der er jeg uenig i at jeg synes ikke Casemiro fortjener andreplassen. Ja, men nå skal jeg igjen. Jeg pleier jo egentlig å like å gå i utakt med folket, men litt av de samme argumentene som med Marcus Rashford, at det at han sender den meldingen til agenten sin under den Brentford-kampen, og dette skal jeg fikse. Og det er noe med den presensen han har gått inn og gitt, den tryggheten, den roen, den erfaringen. Manchester United hadde heller ikke vært i Champions League uten han. Nei, for der Rashford svikta i innspurten her, så har jo Casemiro stått fram. Ja. Og tilbake til det som jeg ikke glemmer, da vi alle tre var på Wembley i den ligacupfinalen. Han var så sliten, Casemiro, på tampen av den ligacupfinalen. Han klarte knapt å gå, men går rundt og peker, setter en eller annen standard likevel, og til nå kan han jo ikke ta han ut, for han må bare stå der, han må bare være der. Og det er så uvurderlig da. Men han hadde jo en kjempedupp, og så var han jo ute i 8 matcher, eller hva pokker det var. Så det gjør at det er ikke gitt at han skal være nummer 2, men jeg skjønner at mange har valgt å stemme på han. Absolutt, og han må jo være med i diskusjonen om det blir nummer 2 eller nummer 3 på Casemiro, for såpass bra og viktig, ikke minst viktig han har vært. Og så er det et eller annet med Casemiro som fortviler meg litt, er at når du vet hvor fantastisk god han kan være, så blir det litt sånn, er det dette du leverer i dag? Holder du på med det tullet her? Så han har vært ujevn og mistet mange kamper som han har vært inne på, og hatt en tung periode på midten her. Og så er det veldig lett at vi da, oi, fantastisk god nå på slutten. Men jeg er ikke sikker på om jeg vipper den opp på andre plass for det, fordi jeg mener at Lisandro Martinez har vært stabilt. Du er han foran Bruno også?
Nei, jeg vil bare si at Martinez, jeg kan ikke huske at han har hatt en svak kamp. Han har hatt en kamp som jeg husker hvor han i hvert fall hadde svake perioder. Han har vært så stabilt god og så viktig for at den måten Ten Hag ønsker å spille fotball på faktisk skal være mulig å få til. Så han har også, og så var det det at jeg visste ikke hvor god han var før han kom, så det er en større overraskelse for meg i tillegg. Så dette er elementer som vil være med å påvirke at jeg tenker at kanskje han skal foran Casemiro. Men heller ikke sikker på at han skal foran Bruno, for jeg har gjort litt forberedelser i dag, sett gjennom alle scoringene vi har scoret, og Bruno er jo involvert hele sesongen her, fra start til slutt. Og hvis ikke, når du snakker om Perona han ikke hadde puttet i, det er jo fordi at lagkammeraten han serverte ikke gadde å score. Ja. Så kan vi ikke være litt gærne da, sette Bruno som nummer to? Ja, han er på nummer to på min liste. Hva er United uten Bruno? Så det er med å gjøre at Bruno skal høyt opp her, altså. Han er ikke utenfor topp tre i hvert fall. Skal belønnes for den stabiliteten. Høsten, han er klubbkaptein når høsten kommer. Det må være klink. Uavhengig hva det gjør med Harry Maguire, han kan ikke være kaptein. Bruno Fernandes er nummer to. Da står det mellom Martinez og Casemiro da, på tredjeplassen. Hvor står du der, Eivind? Da tenker jeg Lisandro Martinez på tredjeplass. Det er noe med korttidshukommelse, fordi nå har jo forsvaret egentlig hengt bra sammen da. Også uten Martinez, men det gjorde ikke det de første matchene. Det skal gudene vite. Det var på en måte derfor avansementet i Europa League, røyk og så videre. Han var den viktigste stopperen, det var faktisk ikke Rafael Varane, synes jeg. Det er litt rart når du mister nesten halve sesongen, at man skal ligge så høyt på en liste. Men du kan jo bare vurdere det du ser. Han har jo definitivt spilt nok til at vi har et grunnlag. Så jeg er med på det. Martinez. Det er greit, jeg kan gå med på det. Jeg er ikke helt enig, men vi skal... For jeg tenker også at det svekker jo litt Martinez argument der, at Lindeløf har gått inn og gjort tap, eller savnet man såpass lite etter hvert. Ja, ellers så kan du snu på det og si at han har skapt en trygghet og en kultur som gjør at det har vært enklere for Lindeløf å komme inn. Godt sagt. Det som jeg mener gjør at Casemiro kommer foran, er rett og slett at han har mistet resten. Altså, at han har vært så lenge ute nå. Og at Casemiro er den som i bunn og grunn nå på tampen her har tatt det ansvaret og fiksa det. Men jeg skal ikke krangle på denne. Nei, for å spørre meg om fem minutter så kan det hende at jeg er uenig med meg selv. Men jeg står den der stabiliteten og at jeg kan ikke huske at den har hatt en svak match, gjør at jeg føler meg passe komfortabel med å si at jeg plasserer Martinez foran Casemiro. Men da er vel resten gitt da? Er det ikke det? Da er det. Da er Martinez nummer tre, Casemiro nummer fire og Luke Shaw nummer fem, eller? Jeg klink i min bok. Dere hørte det her først. Så kan vi ta et spørsmål fra Johanna, mens vi er da inne på sesongens fem beste spillere. Hvis dere kunne freda én spiller i nåværende tropp neste sesong, fra alt av skader, sykdom og røde kort, hvem velger dere? Oi! Jeg var veldig rask på å holde på å si Bruno her. For han er jo på en måte fredag. Ja, han er jo ikke skadet. Han har den magi, han har det stjernestøv over seg allerede. Vi trenger ikke å frede den. Nei, ok. Nei. Det er jo en av de... det er jo de topp tre her da. Da er det jo på Rashford, Casemiro eller Martinez. Og de trenger alle freding. Altså sånn, ja. Rashford er utsatt for skader... Martinez har vært gjennom skade og Casemiro på rød kort. Den var rien. Ja. Jeg sier Casemiro nå har vi blitt dus og trygge på at det er andre midtstoppere som kan gjøre en god jobb. Jeg tror det er en monstersesong til i kroppen til Casemiro. Den vil jeg ha. Full pakke, fullt utnyttet, så jeg går for han. Det finnes ikke et bedre bevis på at Manchester United har blitt et lag under Erik Ten Hag enn den diskusjonen vi nå sitter og trøbler med. Altså fem kandidater til årets spiller, og vi klarer nesten ikke å velge en av dem som vi ønsker å frede. Det er et veldig godt tegn. Men
Ja, vi är enig att försvaret vårt står på något tryggt utan utan Martinez. Mittbanan vår följer mig inte lika trygg på utan Casemiro. Men det är ju ett angreppsräcka utan Valkrus. Men om vi tar för givet att det kommer en spiss. Det må det. Ja, det må det. Ja, men greit, med Fredrik Harry Kane, Ashley Barnes eller något annat. Med forboll om att det kommer en spiss, så är med på Casemiro. Hvis Neymar kommer till Old Trafford, orker ikke da. Neymar. Bra, Eivind! Den fin. Ja. Har du fått roa deg ned? Ja. Jeg ikke sinnet lenger en gang. Jeg så noen nye rapporter på Twitter i går. Ja. Du prøver bare å ordne med blodtrykk. Men det går ikke bare viralt med sportsklubben lenger. Nei. Man må sikre seg flere bein å stå på. Og det gjør jeg her, og det veldig hyggelig. Så det da årets øyeblikk vi skal til. Det kan være en mål, det kan være en kamp. Dette har vi jo spurt om på Instagram. Ja. Så vi har fått nå en veldig fin og god... en fin dom, egentlig. Liste. Seier over City. Antony scoring mot Arsenal i debuten, Barcelona borte, Rashford sitt vinnermål mot City, forhåpentligvis seieren over City i FA Cup-finalen, Weghorst sin matchvinner på overtid mot City, det mye City her, avancement mot Barcelona, Martinez, Antony og Ten Hag som danser etter Liga-cupen, De Gea redder sin første straffe på hvor lenge, det var i hvert fall første gang på 9 år på Old Trafford. Ja, det er sykt. Tenk deg det. Casemiro sin heading mot Chelsea, Sancho som finte både Van Dijk og Milner på rumpa, Antony sitt mål mot Barcelona, da Ronaldo endelig forsvant. Det er mye å ta. Jeg gir meg ikke på Liverpool-kampen, da. Det er det. Hvem av dem? Ja, den endringen den kampen gjorde for sesongen er uvurderlig, tror jeg. Rashford i Manchester Derby også er stor, bare så det er sagt. Men det må bli den for meg. Så er det finaler da. Altså det er, selv om den Liga Cup-finalen ikke var noe heidundrende match, så slo Manchester United et veldig godt fotballag. Det har vi på en måte fått fasiten på skikkelig også i etterkant. Mm. At dette her var egentlig tøffere enn mange tenkte på forhånd, tror jeg, at det var liksom gitt at Manchester United skulle vinne denne her greit. Vi husker jo at det var hele Newcastle var jo London. Altså det var helt sjukt. Vi møttes jo kvelden i forveien, og det var helt sjukt. Jeg bodde på et hotell i London, det var bare sånne zebra-kledde haritasser som gikk rundt i London der. Og den nå var utrolig viktig å få i belte. Altså den pokalen liksom. Ja, for vi snakker jo om det som en katalysator, så ble det jo ikke det, det ble en dårlig periode etter det. Men hva hadde skjedd hvis de hadde tapt den? Da hadde man kunnet begynne å snakke om press inn i innspurten her. Men likevel så holder jeg en knapp på Liverpool-kampen altså. Ja, for min del så, jeg har skrevet noen notater her, og Liverpool hjemme har jeg skrevet, Barca hjemme, City hjemme og Liga Cup-seieren, og jeg var på både Liverpool hjemme og Barca hjemme. Men årets øyeblikk blir også Liverpool hjemme for meg altså. Det gjør det på grunn av alt det vi snakket om i sted og, ja. Jeg har lyst til å trekke fra den joggeturen altså. Jeg var ikke der. Nei. Men jeg synes det er stas når vi får høre om ting som skjer bak kulissene. Det hender jo vi får vite litt selv. Og jeg husker når de første rapportene om den joggeturen da, som fant sted, eller i hvert fall startet på Carrington, etter det 0-4-tapet for Brentford, så var det veldig mixa reaksjoner. Det var det sånn, ja, det skulle bare mangle. Dette fortjener den råtne gjengen der som våga å ikke stille opp mot Brentford, liksom. Men så går det vel noen timer, eller om det går et døgn, og så kommer da meldingen om at Erik Ten Hag var med på den joggeturen. Ikke tenk på det. Og så er det jo Liverpool-matchen som kommer 9 dager senere. Og som vi snakker om, det er jo vendepunktet. Og for alle United-supporter så er jo det store øyeblikket. Selvfølgelig det, eller den City-scoringen. Men jeg synes bare det...
det er en veldig morsom episode som jeg alltid kommer til å forbinde med den sesongen her, ja. Og Erik den. Og det finner jeg, de to henger jo sammen. Ja. Så kan vi ikke si at Manchester United jogget seg inn da, mot seier til Liverpool er årets øyeblikk. Ja, den er fin. Jeg har en fact der, den er ikke så fun, men det er en liten fact angående joggeturen til Ten Hag. Og det var at United-spilleren ble beordret til å løpe 3 runder totalt, som tilsvarte den altså distansen de manglet mot Brentford. Og Ten Hag var ferdig etter 1 runde. Hva skal dere vet det? Okay. Men han løp til han var tom. Ja. Og da var den tom også, det tviler jeg ikke på. Nei. Riktig. Det, ja, jeg hadde holdt en halv. vi skal kåre mer, Eivind. Erik ten Hag. Vi har jo ikke levert på det vi har sagt der, Fredrik. Vi sa jo at nå skulle vi bruke riktig uttale. Men en venn av denne podcasten, Christian Nilsen, det de holder på med i NRK, med å uttale sånn som spillerne vil, ja, det er så dumt å høre på, at vi sier Erik ten Hag, bestemmer jeg, ja, vi gjør det. I denne podcasten. Så gjør du som du vil, Eivind. Ja, du får holde på med jingle, men du er god. Du er god på mye. Vi skal innom årets beste og verste signering. Beste. Det blir jo nesten en ny diskusjon. Ja, det er egentlig den samme diskusjonen, ja. På sett og vis. For det er Casemiro eller Martinez, det må være. Men Casemiro er en mer åpenbar signering. Hvis du først får beskjed om at han er tilgjengelig, han koster 70. Jeg er enig. Så er det en mer sånn, ja takk, vi tar han. Lisandro Martinez er en mer dristig variant. Med, han kommer fra Nederlandsliga, har vært god der. Kort av vekst og det, ja, alt det greiene der. Masse tvil og usikkerhet knyttet til den signeringen der. Skal han spille dyp midtbane? For han er jo ikke høy nok til å spille stopper. Tidlig avskrevet av Jamie Carragher blant annet. Så det er en bedre signering enn Casemiro for meg. Ja, men det fine er at Eivind sitter med en valgdagsmåling der borte. Hva sier folket? Soleklar seier til... Vår danske venn, eller? Nei. Nei. Han har fått 3% okay. av stemmene. Okay. Så ikke noe skandinavisk bias her. Nei. 71% av stemmene til Casemiro. Det er høyt. Det er meget høyt. Jeg har lyst til å si Martinez, jeg, altså. Jeg må jo innrømme at jeg liker fortsatt Martinez-signeringen bedre enn Casemiro, men det er bare, det tror jeg egentlig det mest om hvordan jeg er skrudd sammen, at jeg liker når United finner spillere på nest øverste hylle og gjør dem til verdensklasse. Mm. Og så er det masse risiko knyttet til det å hente inn Casemiro for 70 millioner fra Real Madrid i det han går inn i 30-årene, og det viser seg at det har fungert veldig bra. Mens han rekrutteringsteamet må jo være mer stolt av Martinez signeringen enn Casemiro. Ja. Og det er argumenter godt nok for meg, at vi er tre. En treenighet som går for Martinez. Han fikk 26% av stemmene på Instagram, Anthony fikk 1%. Ja. Uten tvil for min del at jeg ville rangert Martinez for et bedre kjøp enn Casemiro med hensyn til alder og pris. Og ja. Ja, så synes jeg det er verre med verste signering. Sånn Dubravka og sånn går ikke an å forholde seg til egentlig. Det er bare en nødløsning på reserve. Og da er jo Vegors da. Er ikke det? Jo, stakkars mann, som har gitt alt han har og gjort alt han kan, og så har ikke det vært godt nok, og det er en helt ærlig sak. Og så jeg har på en måte ikke lyst til å slakte den for det, fordi han ble en viktig signering, selv om han ikke levde opp til det vi håpet den. Det var jo mål vi trengte og ville ha, og så fikk vi innsats 100% hver gang. Men han har vært den svakeste av de vi har signert. Ja. Han har ett lodd igjen. Det er Wembley. Ja. Ja. Og som jeg har sagt, er det en som skal ordne dette her, så er det han, vet du. Stange inn et eller annet, klomse inn. Tenk så fett det hadde vært. Blir treffet av Ederson som skal skyte ut langt. Han er så tidenes antihelt. Ja. Altså bare gi det til meg. Altså det hadde vært så fantastisk. Mm. Så nei, det blir deg, Vegårst. Men no hard feelings. Og så sier du litt da om at United har truffet på overgangsmarkedet. At vi sliter med sånn, that's the first, altså. Malasia er en kjempesignering. Ja. Gjort det han skal fordi pundene han ble kjøpt for. Og så Anton også. Si hva du vil om prislappen. Vært en god spiller han også. Og det er jo fortsatt signeringer som vil bli bedre i fremtiden. Absolutt. Vi har talt. Vi skal dele ut den siste og ikke alt for høythengende prisen.
Ja, nå er jeg tom for nye jingles. Ja, det er greit. Det er greit. Det er, du vet da, for å være måte på. Vi skal til årets skuffelse. Her er det noen å hive inn i mixen. Jadon Sancho er et navn. Og så... er det han der forbannet Antonio Martial da? Er det en skuffelse? Det er ja, eller er det mer bare sånn det er? Ja. Jeg har jo blitt skuffet. Ja, du, fordi, ja, men ja, vi kan ikke høre på nei, deg når du angår han der. Her er jeg enig, ikke hør på meg. Og det er på en måte gitt noe at ut av FA Cup-finalen og ferdig, ja, og la oss slippe. La han slippe, la oss slippe. Men for meg er det nok Jadon Sancho. Så synes jeg også det er litt vrient å på en måte stikke en for... skarp kniv i den ryggen med tanke på bakteppet, hvor vanskelig han har hatt det mentalt. Dette har vært en krevende greie for han. Det kan godt hende med en god preseason nå, bli godt behandlet av Erik ten Hag, at dette her er en annen mann som dukker opp når vi skriver august igjen. Men han har vært her en stund nå. Han er på overtid. Han er på når overtid. Vi bestiller en god preseason, så er vi to år på overtid, på en måte. Ja. Eller i hvert fall ett, da. Så den neste sesongen er helt avgjørende for hans videre karriere i Manchester United. Og ja, det må bli han for meg også. Men det er mange United-spillere som stilte til sesongoppkjøring for snart et år siden, med mye å bevise. Og det var én spiller vi var helt sikre på at kom til å få en opptur. Og han har på ingen måte fått det. Donny? Donny van de Beek. Ja. Og det handler jo ikke bare om at han på en måte ikke har levert. Det handler jo også om at han er ekstremt uheldig, da. Ja. Men Donny van de Beek tilbake under Erik ten Hags vinger. Altså, hvis det ikke gikk nå, så da kommer det aldri til å lykkes. Nei. Og det har det jo ikke gjort. Det var noen dårlige måneder før han da pådro seg den skaden. Så det er jo skuffende, men det synes jeg er den kanskje tristeste narrativet da. Ja. På Old Trafford i den garderoben. Men han er ikke god nok. Han når ikke opp hos meg fordi jeg hadde eneste forventningene mine til han før sesongen var egentlig knyttet til relasjonen til Ten Hag, at kanskje han kan blåse liv i dette her, men det hadde jeg ikke noen forventninger om. Så for min del er det også ingen tvil om at det er Jadon Sancho som topper her. Og så jeg jo alle scoringene vi skårer i Premier League denne sesongen, og så skårer han mot Liverpool, og så skårer han mot Leicester, og så har han bare så det er sagt, levert målpoeng en gang hvert 188. minutt med sine 6 skåringer og 3 assist i Premier League. Så tallene i seg selv er ikke så gærne, selv om det er under det vi forventer. Men selvfølgelig, spoler vi tilbake til før sesongstart og preseason, så forventet du langt bedre enn det du har fått. Og så er det gode grunner til, og det er helt alright at han har vært innom, som du snakker om, Martin, og det er formidlende omstendigheter. Og så er han likevel en skuffelse min, da. Ja. Han fikk jo heller aldri liksom full tillit av Ten Hag. Heller ikke etter den første sesongoppkjøringen der. Og det sier jo litt. Da ser nok Ten Hag en annen spiller, eller i hvert fall en Van de Beek som ikke kan gjøre det samme for det United-laget her som han gjorde for Ajax, da. Og det er jo tilbake til at det er et annet nivå. Selv om han hadde en monstermatch mot Real Madrid og sånn for Ajax, men det er en annen scene dette her. Og det er ikke sikkert at Erik ten Hag hadde hentet Van de Beek til Manchester United. Men lander vi på Sancho? Eller? Ja, det er helt greit for meg. Lavodser det. Ja, Van de Beek, den der når ten Hag prøvde å blåse liv i karrieren og ga han sånn 4 strake kampe fra start til etter, og han ikke var i nærheten. Det synes jeg var et tøft valg å tørre. Men da følte jeg at Donny fikk sjansene han ikke fortjente, og han grep ikke de, og han er ferdig. Men hvem vil ha han nå da? Nei. Så kan han få en ny sjanse sånn sett. Så er det vel ikke helt å komme unna kapteinen heller da. Bare så det er sagt. Men der også er det noe med forventninger, da. Jeg vet det. Men han er kaptein til Manchester United. Ja, ja. Bare så det er sagt. Men beklager, Jadon Sancho. Det ble deg. Vi håper på bedre lykke i august. I just love United. Nå har jeg en barnevakt som straks må dra. Så vi må bare runde av fort. Det er helt fint. Ja.
Det er FA Cup-finale på Wembley som gjenstår. Manchester City står på motsatt banehalvdel. Manchester United skal prøve å stoppe at de tar trippelen. Det blir vanskelig. Er det umulig? Nei. Nei, men jeg vil sende spørsmålet tilbake til deg, for du syns eller tror kanskje det. Nei, det er ikke umulig. Men det er ikke langt unna. Nei. De er fryktelig gode. Dette er siste kraftanstrengelsen til Manchester United. City har en til som kommer etterpå. Jeg tror de har et momentum som går nå, som gjør dette her utrolig vanskelig. Jeg tipper de går rundt og føler seg uslåelige. Selv om de nå har to matcher uten seier. Ja, men som ligamester. Men det kan ha fått de litt ut av tralten, for alt vi vet. Nei, vet du hva, jeg snur, jeg. Men jeg tror Manchester United vinner FA-cupen. Deilig. Ja. Sånn konter inn og 2-1 vinner Manchester United på Wembley. Det jeg liker med sånne matcher hvor United er ekstremt store underdogs, det er å bare ikke tenke på matchen før, du, på en måte, før det er avspark, for da vil håpet på en måte tenne seg. Og så er det det som feller deg når det ikke går allikevel. Men ikke bruk masse tid på å tenke på en kamp som du tror United kommer til å tape. Det var akkurat den innstillingen jeg tok med meg til Anfield, Eivind. Men dette ender ikke 7-0. Jeg er forsiktig optimist, og så er det ingen tvil om at de er favoritter, både på oddsen og inni mitt hode. City altså. Men nå har Ten Hag fått en god uke på seg, legger en solid slagplan, har spillere som har fått hvilt beina sine litt. Og i en kamp mot City på nøytral bane, så er United så absolutt kapable til å slå Manchester City. Ja, jeg har vært på Wembley før og sett Manchester United bli totalt utspilt. Det var mot Barcelona i den Champions League-finalen. De var så overlegne at da får det være greit, på en måte. Men jeg tror Erik Ten Hag klarer å motivere denne gjengen til å i hvert fall gi sitt absolutt ytterste. Jeg tror Manchester United vinner denne finalen igjen nå. Hvis han tar med seg noe av den talen inn i garderoben der, og så er det noe som kler United litt, synes jeg nå, etter 10 år uten, eller med tørke. Og det å være underdogs, det kler United bedre enn at de nå levde de med det presset mot Newcastle og leverte. Men vi har sett de mot Barcelona, det har gått bra, og så blir det spennende å se på tribunen rødt mot blått på Wembley for første gang i en FA Cup-finale. To kjapt her, Martin. Fred fra start? Ja. Garnaccio fra start? Nei. Nei. Greit. Endret mening siden sist. Enig. Sancho? Ja, nei. Nei. Enig. Det var det jeg lurte på. Ja. Det er vi enige. Det blir innhold fra England. Det skal noen i denne troppen fikse. Og så skal vi også møtes til ny dyst når vi sitter med fasiten etter FA Cup-finalen. Takk for at du har hørt på, og så høres vi igjen om ikke lenge.